svømme til båten først. Så kan det være. Man må ut og svømme til båten først. Ja, ja men det friskt. Jeg så kirka. Jeg ser deg. Opp til høyre side, kirka. Vi skal til kirke. Men de tørker ikke. Campingplass, det her utskilt... Nei, det parkeringsplass til kyststyret. Så det som en del fiskerestauranger. Trappa. Han ligner. Så spiser jeg litt sikkert. Hva gjorde han? Jeg skjønner. Så det var tatt, det var det. Beskjeden du skulle ha. Kom og se, hvor skal vi begynne hen? Vi kan begynne. If I speak in the tongues of men or angels, but have not love, I am a noisy gong or a clanging cymbal. And if I have prophetic powers and understand all mysteries and all knowledge, and if I have all faith so as to remove mountains, but have not love, I am nothing. If I give away all I have, and if I deliver up my body to be burned, but have not love, I gain nothing. Love is patient and kind. Love does not envy or boast. It is not arrogant or rude. It does not insist on its own way. It is not irritable or resentful. It does not rejoice at wrongdoing, but rejoices with the truth. Love bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. Love never ends. As for prophecies, they will pass away. As for tongues, they will cease. As for knowledge, it will pass away. For we know in part, and we prophesy in part. But when the perfect comes, the partial will pass away. When I was a child, for Gud kjærlighet. Og ved dette ble Guds kjærlighet åpenbart blant oss. At Gud sendte sin enbårne sønn til verden for at vi skulle leve løgnen. Ja, dette er kjærligheten. Ikke at vi har elsket Gud, men at han har elsket oss. Og sendt sin sønn til soning for våre synder. Mine kjære, har Gud elsket oss slik, da skylder også vi å elske hverandre. Ingen har noen gang sett Gud. Men dersom vi elsker hverandre, blir Gud i oss, og hans kjærlighet er fullendt i oss. Der alltid
jag vill se miraklet och höra ord som föder liv. Bli buren av en styrka som bara växer när jag anat mitt motiv. Katrine Kristiansen, som står att med ditt ektemake. Ja. Vil du elske og ære å være trufast hos en i gode og vonde dager, det dess døden skylder kort. Ja. Likeens så spør jeg deg, Katrine Kristiansen, vil du ha Andrew Smith, som står att med ditt ektemake? Ja. Vil du elske og ære om å være trufast hos en i gode og vonde dager, det dess døden skylder kort. Så gir hverandre hånda på det. Og så forsegler du med tusk. Det er noe. Ja, du får. Det er så mye kjeft du skal spørre. Bra, det vet du. Og så tenker jeg at du skal få sette på ringene som skal være tegn på det, det løftet som dere har. Andrew, you may kiss the bride. Nå kan du få lov til. Jeg tror nok at jeg har en første ord. Da skal dere få knele ned, og så skal vi be for dere.
elsker er å være stille sammen og å varme henne. Å elske er ikke å vakte, men å se en annen ved til rett tid. Snakk ikke om en skarsen når du mener kjærligheten. De bor på hver sin stad og møtes sjelden. Snakk heller om å gå til fots gjennom 10.000 hverdager og aldri holde opp med å være den. Å elske er å tenne lys og tørke tårer, natt og dag. Thank you.
skrive på indisk her. Nå skriver vi om det. Nå har vi fra Gud kjørt. Ja, og da. Prosess nå, fordi nå er alle sultne og har lyst på mat og har litt mer å drikke. Og da er det slik at vi anbefaler dere veldig sterkt å gå ut den veien og opp trappa. Jeg vet dere har fått mye vind i dag, men det blir litt vind til, men det er bare rundt Nova, og så går dere inn oppe. Litt frisk luft er veldig godt da. Bord kort står det, så det er, og bordplassering, hvis dere har sett det, står der, men hvis ikke dere har rukket å kikke der, så står det en oppe, når vi kommer inn i døra. Så står navnet på plassene, så dere finner hvor dere skal sitte. Se på den før dere går inn, så dere ser seg på å gå rundt alle bordene.
Så da, hvis dere har mer igjen i glasset, så er det lov å ta med. Åja, det var dårlig skrift her. Litt... Jeg hadde ikke tenkt på det, vet du, onkel Per. Jeg turte ikke å si noe. Vi ser så sinnssykt godt den da, men jeg har passert 40, jeg skjønner at det begynner å skje noe nå. Så om 10 år så ser jeg ikke så godt. Men da sier vi vær så god. Vær så god, fin plass an deres, og velkommen til fest. Så ses vi da. Ja, vi vil gjerne ønske velkommen enda en gang. Og det er min glede å kunne introdusere kveldens toastmaster, min gode venn Kjell Wiig, som snart reiser seg over. På Skarseth, Katrine, så hadde du jo beste kammerskjedere, som du var fotograf i, og likte å besøke. Der fikk du legget kapp og stikk innom og kameren, som bodde på loftet, og alltid hadde noe godt på lur. Da du fikk på eskau og fjøsjakke, og fikk være med på beste i fjøset og mjølke, ja, da var det stas, og da ble du en skikkelig fjøstaus. Men vi ser jo at du gjør ho Katrine glad og fornøyd. Og det gjør oss for glad for. Du er rolig og avbalansert, til syndaten i hvert fall. Og det kan du ha fått med av Divya. Takk for det. Og så skal du ha gode ord for hvordan du har tatt imot Amalie. Og hvordan du har behandlet henne. Og det får du godt å se for oss. Filippa vil vi gjerne bli bedre kjent med. Og vi ser at hun har mange av de samme gode egenskapene som far. Og gratulerer så mye med valget de gjorde i kirka i dag. Og så ønsker vi dere lykke til med de, alle de valgene som dere skal ta fra her. Og til slutt da, så vil jeg minne om et ordtak. Et ordtak. Og det er viktig. Gresset er grønt der man er, bare man husker å vanne det. Så helt til slutt, så vil jeg da avslutte å utbringe en skål for brudeparet, da synes jeg det er en skål! Skål! Problemet med å lese min egen skrift.
På den andre siden er det veldig lett, fordi det jeg har lyst til å si er veldig enkelt. Og jeg begynner med det viktigste, og det er at jeg elsker deg. Rett og slett. Det er derfor vi er her. Men uten deg, så hadde vi ikke vært. Så hadde ikke vi vært her i dag. Du har gjort så mye for at denne dagen skulle kunne skje. Både gjennom alle forberedelsene, og det har ikke vært rent lite. Det kan jeg love dere, at ingenting har overlatt til tilfeldigheten her. Så takk for det, Katrine. Men mest av alt, det du har gjort for at denne dagen skulle bli til, det var at du har vist meg så mye kjærlighet i løpet av den tiden vi har vært sammen. Og det er heller ikke så gjennom. Og nå skal jeg synge en sang, det er første gang jeg synger den. Den er fra Katrine Herby. Det tror jeg blir en liten sang fra henne når det er fra Riese. Det er helt litt så tidlig med hvis jeg turer litt med teksten. Min elskede, så reis jeg av bordet litt. Iblant kan hende både bredt og hvit. Men i mitt hjerte, det er du alltid med. Det er en sted jeg hører til. Du bor i hvert av mine minste år. I nattevinden og i denne nye dagen. Thank you.
for oppmerksomhet, alle sammen. Så tar vi det litt pedagogisk. Ikke det faller fra. Det er ikke så stort at det blir kunstig, tror jeg. Men det er også. Thank you.
søke brystet av dem begge. Mitt eget hjerte vil jeg legge inn i deres hjertekamre. La det ligge der og hamre morsekoder. Kanskje makte slik få sagt det ikke sakte. Andre sats. Sostenuto affetuoso andruisissimo. Det betyr noe sånt som inspirert av Endrum, uttalt og med følelse. Kjære Endru, beste venn, i andre sats står du for tur. Aller helst vil jeg malt deg fargerikt i helfigur. Og synger din pris faller riktig nok lett, men jeg makter ei tegne et ferdig portrett. Og et vennskap skal stå i forvandlingens tegn. Du er stadig ny, og jeg er heller ingen stein, statisk, uforanderlig. Jo, vi nærmer oss 50, men foran oss ligger det beste av fremtid. Og fortida står som en vidåpen dør. Hver gang vi møtes er noe som før. Du er raus, varm og lyttende, alltid så klok. Du leser meg lett, som en storskriftbok. Men dømmer aldri, er alltid tålmodig. Vi deler en humor, lett griseprat frodig. Dog tydeligst viser nok vennskapet seg i det at jeg kan være helt stille med deg. Du er så begavet, jeg blir nesten skremt. Du farer så stille med skattene gjemt i sjelsdypet. Og her kunne dikteren se, stilleste vann har som regel sine dype grunner for det. Det skrev Fredrik Stabel, og jeg gir meg med. Tredje sats, scherzo, smizzicato, står det der? Ja, smizzicato, quasi cadenza, står det. Her kommer i midten en liten kadans. Som alle jo vet er det forloverens plikt å yte all slags reverens, men i tillegg er man gitt en lisens til å oppvise i noen grad impertinens, når man skal utmale brudgommens essens. I dette tilfellet altså andruns, med alle de ord som slutter på ens. Jeg prøver med minimalt av nonsens, resistens, indolens og ren flatulens. Forhåpentlig og uten total inkompetens. Nei, heller med stringens og høyfrekvens. Konfidens, eloquens og jurisprudens. Og snakk om andruens kvintessens. La oss alle være overens om at man fortjener stor prominens på grunn av sin skyhøye intelligens, opulens, permanens og varme presens. Man kan også nevne hans verkers potens, excellens, transcendens og luminescens. Som latinerne har det med å si, mens sana in corpore sano. Hans sjels residens er preget av stener og null korpulens. Økonomi, derimot, var en fæl pestilens. Den nekter han fortsatt i en Mercedes-Benz. Men nå til dags ser vi klart en tendens til en langt større kongruens. Koherens, suffisens og avgjort permanens, samt inntektsbringende patiens. Hans partiturer blir trykket med øket frekvens, og hyllet med både applaus og konsens. Pekuniært blir det en rekonvalesens. Da kan man jo unne seg som konsekvens, og nyte langt mer av verden og dens mange goder. Nytt treningstøy, krasjsikker sykkel med ditt og hjelm og dens slags. Et råd. I ekteskapelig sameksistens blir det gjerne langt mindre dissens, ambivalens, kondens og interferens, turbulens, abstinens og inkontinens, om man oppviser en smule tolerens, som gjør at man kommer godt overens. Litt pekefingeraktig, kanskje, denne sentens, litt gammelmannsklok, men lytt til Jens, som har vært gift i 20 år. Om man gir presedens for ekteskapelig immanens og indifferens, kan det hele bli en ikke-eksistens-reminiscens. Men det er jo kun dere som har influens på koeksistensens omnipotens. Og hva snakker jeg om? Lysende fluoresens preger jo parets nær royale presens. Mine damer og herrer, vi har i dag audiens. Og av strofene i min solokadens blir dette dens liste. Finale. Fjerdesats, finale. Kjære ektepar, Katrine og Andrew, beste venn.
Takk for alt som dere er. For dagen, festen, takk for den. Stor takk fra Kjersti, og stor takk fra meg. Vi er uendelig glad i deg og i deg. La oss fortsatt se følge der veien når det går. For better and worse, gjennom mange rike år. La oss fortsatt finne varme ved tidligst samme bål. Til lykke, og da gjenstår kun å si stopp. Mitt huvud i
kne. Säg att du menar och vill mig väl. Håll mitt hjärta, håll mitt själ. Alle tiders pappa for Amalie, som vi ofte kaller for småstrå.
Og hun kunne ikke funnet en bedre forbilde. Og sammen med storesøster Filippa, så har vi blitt en fin, liten familie som trives godt. Du kommer fra en stor familie. En god og varm familie. Og jeg vil rette en spesiell takk til mine svigerforeldre, Kate og John, for at dere har oppdratt denne fine mannen til å bli det han er i dag. Og for at dere har tatt imot meg og Amalie med åpne armer og åpent hjerte fra dagen. Og for meg som da kommer fra en veldig liten familie, når vi alle samlet på julaften, så er vi 50 gang. Og så kommer jeg da i hestehagen i Drammen. Første gang, og der er vi nesten 30. Og lyden den er nesten sånn at den går ut og ser taket nesten på ånda, og det må det bli når vi er mange voksne, og vi er altså 12 barn samlet fra 1 til 13 år. Da blir det mye lyd, men det er mye god lyd. Og Amalie, vi fant oss godt til rette, og det gjorde hun den første gangen vi kom til dere i huset. Så takk til alle dere suttere som har tatt seg godt imot oss. Jeg er forferdelig glad for at jeg følte magefølelsen, for det har vært mitt styreredskap. Det gjorde jeg i fjor, sommer, og det gjorde jeg når jeg sa ja til deg i jula. Når han fridde på julaften. Jeg ser frem til et langt og spennende liv med deg. Jeg glemmer til masse ferieturer og at vi skal reise til mange fjerne jordstrøk. Det blir veldig spennende. Jeg har reist mye, men jeg glemmer til å oppleve seg der. Men mest av alt så gleder jeg meg til de helt vanlige dagene, hverdagene, der vi kan støtte hverandre og hjelpe hverandre gjennom både tunge og flotte stunder. Du er definitivt ikke hvem som helst, og i hvert fall ikke mann i gang. Og du har vokst til å bli mannen i mitt hjert. Jeg elsker deg. Så til slutt så vil jeg utbringe en skål for deg, for oss, denne her dagen. For dette er den første dagen av vårt liv sammen. Skål, alle sammen. Og skål til deg. Skål for den, du, og skål for denne dagen, og igjen takk til dere gjester som har kommet veldig langt fra. Jeg vet ikke mange av dere, og det har vært vanskelig å få til mange, men dere er på det i uten. Skål! Og så åpnet mamma døra og sa ja, og så lukket hun.
oppmerksomheten som jeg får nå. Katrine og Andrew, Kate og jeg har følt deres kjærlighetshistorie så langt med Augusts øyne, og vi har blitt forbauset over hvordan det begynte, hvor fort det blomstret, og så har vi gledet oss over at det har blitt til en dag som i dag, da vi alle gleder oss og ønsker det aller beste for Katrine og Andrew. Det har vært en stor glede for meg og Kate og familien å bli kjent med Roy og Anne og sin trygge, varme vennlighet, også med deres videre familie og venner. Det er lite mer jeg vil si enn jeg regner med alle oss er ønsket Andrew og Katrine et langt og lykkelig liv sammen. Og jeg vet sikkert at dere skal huske at uansett hva livet videre skal bringe, så er Kent og jeg her for dere. Katrine og Andrew, til lykke med dagen, og måtte dere ha et langt og hyggelig, kjærlighetsfullt og gledelig liv sammen. Katrine og Andrew.
gratulere Trine og Andrew med den store dagen. Vi skulle litt ha fortalt om nye platekontrakten vår, og albumet som kommer ut neste år. Men det blir med at vi skulle likt å fortalte det. Vi vil gjerne leder først, og så etterpå skal jeg bare si at si tusen takk til Katrine og Andrew som kom og spille et par sanger her. Og så er det en som ligger seg litt innpå, og det spiller litt selv da. Vi spiller tre sanger, men vi spiller en nå, så vi skal spille to til, enkelt matematikk. Og vi skriver alt vi spiller selv. I lie awake, words are scarce, silence but death, such a feeling, never leaving. Thank you.
We're caught in love. Is it enough for you, my love? I call it love.
synge to Michael Jacksons mennesker for dere. Bravo! Ti på en til dere som tar det etter vi. Det er så fint. Vi synger til den i refrenget. Syng med! Thank you.
Den er fin. Den har jeg hørt før. Det er moderne. Det er noe som er nødvendig. Samtidsmusikk. Veldig samtidig. Det er litt Tack för att ni kom. Det var så mycket för familjen alltså. Ja, det var så bra.